Thea, en gulvvask behøver ikke å ta så lang tid, men slurver du med forarbeidet, skaper du sannsynligvis mer arbeid for deg selv. Om du begynner rett på med å vaske gulvet med fuktig mopp, gnir du støvet ned i materialet, og da blir gulvet mer skitten, sier Vibeke Skavenius hos CityMade. Derfor bør du ta en tørrvask først. Enten ved å støvsuge eller dra en tørrmopp lett over gulvet, anbefaler hun. Dette råder også Anders Krikkelund hos Tarkett, som også forteller at smusspartikler som klebrer seg til overflaten i tillegg kan samle seg ned i sprekker, men også lage riper i gulvet når dette dras rundt på gulvet med en våt mopp. Etter tørrvasken må du likevel ikke følge opp med klissvåt mopp. Vasker du gulvet med for mye vann, vil ikke vannet fordampe, men lage striper på overflata eller trekke ned i gulvet og forårsake fuktskader. For å unngå dette og forsikre deg om at moppen ikke er altfor våt, anbefaler de to ekspertene å følge ettminuttsregelen. Start med å vaske over gulvet i et hjørne. Er gulvet i hjørnet tørt innen 60 sekunder, er moppen passe fuktig til å vaske resten av gulvet med.